Hey, gjør sånn da. Agurk challenge. Først må man spise opp agurken. Er du klar? Nei, vent. Vent. 1, 2, 3. Jukser. Hva vinner du? Skulle ha på litt kebabsaus, så hadde den gått fortere. Må du kjappe deg. Nå er det 2 biter igjen. En bit igjen. Du jukser. Vant du? Hvem vant? Ferdig! Ja, greit. Da vant du. Nå gjør vi lekser.